Jeg vil ikke si at jeg er for ung til å lede ting, for Bibelen sier jo faktisk «La ingen frakte deg fordi du er ung». Jeg heter Caleb Kleivseth, jeg er 19 år og er fra Søgne Kristiansand. Min historie med lag starter jo i 2020, hvor jeg begynte på videregående skole. Jeg hadde jo fått en forklaring om hva laget var. Jeg tenkte jo at det her er jo bare å hive seg på med. På første møte som jeg så de skulle ha, så gikk jeg til styreleder og sa ja, jeg har lyst til å være med i styret. Og så der startet det egentlig. Men jeg visste jo ikke hvordan dette kom til å se ut, da kjente jo ingen egentlig fra styret. Det at laget lar unge folk lede, tenker jeg er en skikkelig viktig ting. For det første så er det jo med å sende ut et signal da, til de som vil komme, og de som kanskje vurderer å komme, at her er det en av oss som står og leder, samtidig som det er en god erfaring også, man tar med seg, med at man får være en leder, for man vokser ufattelig mye i å prøve seg ut i en sånn rolle. Jeg vil ikke si at jeg er for ung til å lede ting, for Bibelen sier jo faktisk at la ingen frakte deg fordi du er ung.